Velkommen til dagens fredagstips. I dag skal jeg vise dere hvordan du kan beskytte dine USB-minipenner. Er du for eksempel mye ute og reiser, har mange minipenner liggende på kontoret, kan du nå beskytte disse med passord via noe som heter BitLocker. Dette er helt gratis og allerede inkludert i Windows. Nå skal jeg vise dere hvordan dere kan kryptere deres minipenner slik at de er sikre. Hvis du ønsker å kryptere en USB-minipenn eller en harddisk, er det første du må gjøre å dytte inn USB-ledningen i maskinen din. Etter at du ser USB-disken dukke opp i utforsker, markerer du bare disken du ønsker å kryptere, høyreklikker og velger aktiver BitLocker. Har du smartkort kan du anvende dette, men for en helt enkel og grei sikkerhet kan du bruke et vanlig passord. Her er det viktig at man velger et sikkert passord, slik at disken er sikker uansett om du mister den eller noen stjeler den. Etter at passordet er skrevet inn, kan du velge hvor du vil ta vare på sikkerhetsnøkkelen. Dette er en nøkkel som gir deg tilgang til disken dersom du skulle glemme passordet. Du kan velge å skrive den ut på en printer, eller du kan lagre den i en fil, slik at du kan ha backup av gjenopprettingsnøkkelen på en ekstern disk som ikke er den du krypterer. Trykk deretter bare neste. I neste rute velger du om du vil kryptere kun eksisterende data på minipennen eller den eksterne harddisken, eller hele stasjonen. For maksimal sikkerhet anbefaler vi at du krypterer hele stasjonen, selv om dette kan ta litt lengre tid. I siste vindu vil du bare få litt informasjon før du trykker på startkryptering. Avhengig av hvor mye data du har på disken fra før, kan dette ta ganske lang tid. La den bare stå og jobbe i bakgrunnen mens du holder på med andre ting. Etter at BitLocker er aktivert og krypteringen er ferdig, vil disken du har i maskinen din få et lite hengelåsikon på seg. Slik kan du lett identifisere at BitLocker er aktivert. Dette var det siste tipset før sommeren. Har du tips vi kan bruke til høsten, send dette til tips@ags.no. Trenger du support i mellomtiden, sender du mail til support@ags.no. Husk å like oss på Facebook, følg oss på YouTube, og vi sees til høsten. Ha det godt!